Her i bassenget vårt så har vi en stor kobbe som heter Bella og Marissa, og så har vi to små steinkobber som heter Luffen og Lina. Hver en rang som mater seg til salen vårt, minst en 4-5. Det her gjør vi ikke for å lage noen særlig, men for å stimulere dyra. Hvis det er noen som har noen spørsmål, og det er mulig på særlig når vi er helt ferdige å mate og trene dem, så er det bare å spørre vi. Hello ladies and gentlemen, welcome to Blarly and to our series. Here in Apur we have two bearded seals named Bella and Marissa and two smaller hardwood seals named Ruffin and Lina. All our seals are trained at least 4 or 5 times a day. The main intention of the training is to stimulate the animals, not to make it a spectacular seal show. If you have any questions about the animals once we are complete the garden with the feeding, please feel free to ask. Thank you. Was ist das schon?
Aber ein Tipp auch, wie er da.